På høyskolen sin side så finner du muligheten til å se på hva APA-stilen er, og hvordan du kan bruke det i faglig arbeid. Hioa.no, og så har du Læringssenter og bibliotek øverst til høyre. Der vil du se en snarvei til APA-stilen, og det er den vi skal ta utgangspunkt i på alle faglige arbeid. På denne siden her så ser du litt om hva APA-stilen er, men også dette her med lenker til hvordan du refererer til bøker med én forfatter, redaktører, tidsskrift og sekundærkilder og så videre. Så denne her er nyttig å kikke på når du har et lite spørsmål, så finner du mest sannsynligvis forklaringen her. Og da kan vi se på for eksempel ordrett sitat, hvordan det skal se ut i teksten og også i litteraturlista. Ordrett sitat vil, når du da har mindre enn 40 ord fra en eller annen bok eller artikkel, så skal det komme fortløpende i teksten og utheves med anførselstegn. Og her har du da for eksempel, vi har valgt å drøfte følgende påstand, og så kommer et direkte sitat, og da skal skillehenvisningen kommer direkte etter der i den teksten, men med sidetall. Det må du alltid ha med. Så har du også at vanlig litteraturliste skal det være all informasjon som du er vant med. Lange sitat over 40 ord skal starte på en ny linje, og du skal bruke innrykk fra venstre med fem mellomrom, det vil si en tab over caps lock på tastaturet. Skal du ikke bruke en anførselstegn, og skal det være dobbel linjeavstand. Det skal vi jo selvfølgelig se på i dokumentet vi jobber med, hvordan vi kan gjøre det. Når det er snakk om for eksempel seks eller flere forfattere i en bok, det er ikke så ofte du kanskje får bruk for det, men det er litt greit å vite hvordan det skal se ut når du henviser til en sånn type bok. Blant annet i teksten så skal kun hoved, altså første forfatter av boka, nevnes med etternavn, og så skal det stå et all punktum. Men i litteraturlisten skal alle forfatterne nevnes. Det som er litt mer knot i Word sitt referansesystem, det er å få til dette her. For automatisk så vil alle forfatterne nevnes, uansett hvor mange du har. Og så vil det ikke gjøre den justeringen som kreves i APA-stilen. Da er vi nødt til å gjøre et par triks. Det kommer vi til nå, og det er da statisk tekst.